En vanlig misforståelse at når et barn blir skadet, så vil barnet vokse problemene av seg etter hvert som tida går. Det blir som om det leger seg selv. Og til en viss grad så kan det også være slik. Samtidig vet vi nå, etter de siste tiårenes forskning og erfaringer som man har fått på feltet, at barnehjernen også er mer sårbar i forhold til hjerneskader. Ofte er det slik at de konsekvensene som eleven sitter igjen med når det har gått noen år, er mye større hos barn, og særlig når det er tidlig i utviklingen skaden har oppstått. En konsekvens av at barnet får en traumatisk hjerneskade er at barnet må utvikle seg videre med en endret hjerne og endrede forutsetninger. Dette kan føre til at barnets eller elevens naturlige utviklingsprosess blir avbrutt eller utvikler seg på en annen måte. Noe som igjen kan ha konsekvenser for andre utviklingsområder enn de områdene som er redusert etter skaden.